Ja vel, da er det mandag, så jeg har hatt terapi i dag, så det er gravemaskin. Det er rene terapien det er for, så de har gravet og gått i den verden. Men fra morgenen av, så hadde jeg kontakt med NRK Rogaland, og spurte litt etter med internkontroller og slike ting, og hadde en god samtale, og jeg tror vi var enige om det meste faktisk talt. Og da var det jo dette her, Anna, 5. juli i 2022, så jeg var oppe, og jeg har jo min formening at Rogaland er jo verre, eller den sorte svanen, som du så i Danmark, for det var jo veldig bra NRK lagde til, og det hadde jo sitt. Og så mye sammenfallende i den sorte svanen, og i den saken de skrev om NRK 5. juli i 2022, så spør jeg etter hvordan det er med internkontrollen. Og nå er det jo sånn at det har skjedd veldig mye. Vi har jo, Rogaland er jo veldig på kartet. Vi har jo et politidistrikt som aldri lærer. Det var jo politiforum. Og så hadde vi denne gigantkonkursen, Agder-gruppen. Så det utspringer Rogaland. Og så, ja, så kom jo denne her sorte svane. Og så kommer denne her svindleradvokaten i Rogaland. Så det skjer veldig mye i Rogaland. Og jeg forstår de har ikke kapasitet til å følge med på alt, men de kan ikke bare hoppe bukk over den der sorte svanen. For så der er det så mye paralleller i Rogaland, både med advokater og dette med masse deponi og kameraderi, politi. Denne her politidistriktet som aldri lærer, som sto i politiforum. Det er mye å ta tag i, så det kan ikke være fys å være NRK. Hvis de skal de være rikskringkasting for hele landet, så må de være det også. Du kan ikke dekke over noe, for det er om at Rogaland er veldig omstritt. Det skjer veldig mye. Nå, så må de ta tag i dette ting, og vi snakket om flere ting, og vi må se om det kommer noe godt ut av det. Nå må de få ferien over, det forstår jeg også. Men det er mye å ta tak i, og nå skal de jo snart ha denne her Arendalsvega, der politikerne skal hylle seg selv, og så spurte jeg da om at du følte det var så mye hylle med alle de skandalene. For det er jo et resultat av politikerne som ikke har klart å lage et system og fange opp alt det faenskapet som var i Rogaland. Så de Rogalandspolitikerne som reiser til Arendalsvega denne veien, og jeg vil si min oppfatning, de må skamme seg. De må skamme seg når de er her med Arendal. For så mye galskap som kommer opp i Rogaland, både med politi, distriktet aldri lærer, og denne her, spesielt denne her låneskandalen, at det banker, altså dette systemet, at de har et system som ikke fanger dette opp. Det er lavmål. Det er lavmål. Så det er en så alvorlig systemsvikt, så har jeg faktisk et utspring i Rogaland, at de må langskjemmes. Og springe rundt der og skryte av seg selv hvor gode de er. Det er heldigvis begynner folk å gjennomskue dette her nå, for og jeg var også inne litt på den der valutaen, den ringe norske valutaen, for det er jo også noe som går ut av vanlige folk. Økonomien, at den norske kroner har tapt med 3,5% i gjennomsnitt nå i 10 år mot euroen. Det er jo noe alle merker seg på ferien, og hvor dyrt det har blitt. Og det er jo også, det er jo noe, en grunn til det. Det kommer ikke av seg selv at det er Norge med så mye råvarer, olje, gass og fisk og dette her, og så lite befolkning at vi skal ha Europas dårligeste valuta. Dette henger sammen med denne globalismen. Det er ikke diskusjoner, men du må være hjernedaue hvis du ikke forstår det at det her er noe som spinner gale. Det er bare å se til Schweiz, så jeg ikke har de råvarene har Europas beste valuta. Så det er det politiske systemet som spinner gale i Norge. Og denne enorme byråkratiet som virker stikk motsatt sin hensikt. Det er jo ingen som tør ta tag i noe. Alle går bare klør en annen på ryggen og skygger unna en annen.
Og denne her advokatskandalen også har pågått i 20 år. Du kan ikke få klarere bevis at det er noe spinngal i Rogaland. For det, ingenting av dette har vært fangt opp. Så det, alle har skyld i dette. Det skal ikke henge ut noen, men det er i hvert fall noe fundamentalt gale. Og nå med den der sorte svanene, så kommer vi fra Danmark. Og det er flere og flere som har den oppfatningen at Rogaland er verre enn det som kom fram i Danmark. Og da kan ikke NRK la være å begynne å bruke tid og krefter på dette. For de vet om det nå, de har vært informerte om det, og spesielt i den min sak, så er det så mye paralleller med advokater og politikere og manipulerte dokumenter. Dokumentet ble holdt utenom. Det har pågått i 2 år nå, og ja, det er en skandale bare den saken der. Og nå er det NRK selv som valgte i 2020 å involvere seg i den saken der, Anna. Så må de ta oppfyllingen også, de kan ikke bare begynne. Det er januar 2022, og 5. juli 2022, nei ja, 5. juli 2022 kom det denne omskrivningen, totalt omskrivning av historien. Og det som er fordels til NRK, det er at den tidligere redaktøren, han er ikke NRK lenger, og like så den journalisten som hadde den saken. Så det er ikke noen unnskyldning for å ikke rydde opp. Så hvis de ikke tar tak i dette, så røper jeg NRK seg selv at de også er en del av dette her ukulturen, sier Rogaland. For media, de skal være den fjerde statsmakten, og sånn har det alltid vært. Og spesielt NRK, så er statsfinansiert. De har ikke noen reklameinntekter og klikk og sånne ting til hensyn til. Så hvis NRK, de første roter seg opp i denne saken, de sier ja, så får de faen meg sier B også. Så for dette skal følges opp. Så de må ha internkontroll i NRK også. Selv om det er distriktskontor bare. Jeg gjør meg i alle fall ikke, for dette skal frem og opp i lyset. Og det er så mange som blir rammet, og vi var inne litt på det med økonomien til ungene også. Alle de unge i dag skal med boliger, og dette med strømpriser, og etterisolering av hus, og nå er det vann og avløp som skal legges opp. Hvor skal det ende dette her? Den vanlige mannen blir fattigere og fattigere, og de rike de blir bare enda rikere. Det er bare å se at de følger med på utviklingen hos det. Så disse her globalisterne, jeg tror de begynner, de har problemer med å skjule det nå. Enten så må de gå fullskala inn og er globalist og har tro på dette her galskapen, eller så må de bli nasjonalist og begynne å tenke hva som er vel og ved og vel for den norske befolkningen. For sånn som det er nå, den utviklingen vi har hatt, det går spinngala. Og så skal ikke jeg si så mye hva vi snakket om, men allikevel, men husk jeg får komme tilbake og skal sjekke, og så får vi se hva de prioriterer. For det er alt for mye sånn tullemedia, eller mye tulleting de skriver opp i dag, så det er uvesentlig. Og det hadde jeg også oppe med, når jeg var ikke enig i det, at jeg tok opp dette med Hitler, tog i hos radioene, og nå er det på tusenvis av medier og alternativ medier, og altså de klarer ikke å sile ut, men blir overloadet med ting. Og det gjør at folk klarer ikke å sile ut hva som er viktig og ikke viktig, at vi sitter på hver sitt huet. Men en ting som er felles for oss alle, det er økonomien. Økonomien, det er min felles båt, alle mann. Og når de da lagte et sånt system, så gjør det bare større og større forskjell på folk. Og systemet ikke fungerer. Jeg har jo vært offer for det at systemet ikke fungerte i 10 år. Nå har vi jo mange folk i denne låneskandalen. De også vil oppdage det mer og mer etter hvert. Det systemsvikten. Alt har sviktet. For hadde media begynt å skrive om dette, så ikke det her kunne pågått i 20 år. Da kunne de i hvert fall avverget de siste 5-10 årene. For det begynte jo allerede i 2012 med disse advokaterne. Og disse oppblåste advokaterne, så hva tror de er? Det er skam. Laget på kontrakter og
dvela med disse kontraktene de tidligere har lagt, og tolka det på noen kodeord og noen faenskap. Så jeg får en myntlig avtale, en myntlig avtale. Og det har jeg sett mer og mer at det er disse advokatene som ligger og køtter det til med disse skriftlige avtalene og paragrafene sine. Så og når du da har et totalt system slik på toppen, hverken politiet fungerer som det skal, media fungerer som det skal, bankene fungerer ikke som det skal, for hadde bankene fungert som det skulle, så skulle aldri de kunne gi inn i en bank og ført over fra en bank til en annen bank, så store beløp. Så skulle varselampene, bankene ringer rundt og plager folk, for det var jo små beløp de teker ut om ditt hvitvaskingsloven og alt, men når de gikk inn og betalte dette advokatskandalen, millionvis, disse bank, vet jeg. Handelsbanken var der innbetalt, førte over penger disse bank. Ikke et spørsmål. Og sånn som det er etter de opplysningene jeg får, så har det i hvert fall vært gjort det 3 ganger, og banken har aldri spurt en gang. Så det er svikt i banksystemet også. Og hvem er seg ikke banksystemet? Så det er mange spørsmål som bør tas fatt i denne systemsvikten nå. Og de som skal til denne Arendalsvegen og tror de skal feire seg selv og hvor gode de er, de må reise der i skam og så legge seg langflate at det har ikke fungert. De må legge om kursen totalt, eller må de fratre sin stilling som politiker, for de ikke er kompetente nok til å være politikere. Vi er nødt til å ha politikere med kunnskap og erfaring. Vi kan ikke ha noen politikere som kun er ute i posisjoner og skal sola seg og klippe snore og tro de er noe. Og ha seg fordeler. Og skive det over på globalismen, altså WTO eller alle andre som skal ta avgjørelser. Men Norge skal bare være et haleheng til disse globalistorganisasjonene, bare fordi de ikke kunnskaper selv. Så jeg vil oppfordre at de politikerne som ikke forstår dette, og fratre, og la det folk så er politikere som har mer kunnskap, som ikke er så spisse i albuene og skal opp og frem. La de slippe til folk som er mer jordnære og jobber for folket, og ikke disse her politikere som kun er taburettpolitikere, posisjonspolitikere. For det viser seg det. Det er feil folk som har fått posisjonene i Rogaland. Det hadde ikke vært den utviklingen vi ser, alt den galskapen. Hadde det vært de beste politikerne som hadde fått de beste posisjonene. Så du trenger ikke være hjerneforsker for å forstå dette. At det er feil. Det er feil på feil på feil. Så nå må det ryddes opp. Det var det jeg skulle si nå.